syng vår Gud. Gi ham ære og makt. Han er god, og hans nåde er stor. Opphøyd og stråler i kongelig prakt. Thank you.
Ja, Jesus, du har vært vår lovsang, nå og til evig tid. Og vi vil bare opphøye deg, vi vil hylle deg, for du er verdig. Du er verdig. Nå skal vi lede dere inn i en relativt ny lovsang, skrevet av Ole Petter og noen flere. Og vi bare håper at du vil ta del i den og bare koble deg på. Troens opphavsmann som ble soning for våre synder. Dødens makt er han underlagt. Han ble oppreist til evig seier. Pris hans navn, navnet over alle namn er Jesus. Tilbe han, sangen stiger i anledighet. Kom igjen nå! Majestet, kledd i herlighet, han som stråler som tusen Jesus, jeg takker deg for at vi kan få lov til å bringe vårt lovprisningsoffer til deg. For det er du som fortjener det. Du fortjener alt. Du som ga oss alt. Du som er opphavet til alle ting. Du som hvert kne må bøye seg for.
Deg bøyer vi oss for, deg tilber vi, deg opphøyer vi. Og Jesus, jeg vil gi deg en sann og ærlig tilbedelse fra mitt hjerte, akkurat der jeg står nå. Midt i det jeg er i, og midt i det jeg har og ikke har, så skal du få min tilbedelse. For Jesus, du fortjener alt. Jesus, du fortjener alt. For alt ble skapt av deg, og alt ble skapt for deg. Du fortjener ære. Jesus, du fortjener alt. Jesus, du fortjener alt. For lås og Gud, for alt ble skapt av deg, og alt ble skapt for deg. Jesus, du fortjener ære. Jesus, du. Jesus, du fortjener alt. For lovsang, Herre. Jesus, du fortjener alt. For alt ble skapt av deg, og alt ble skapt for deg. Du fortjener ære. Vi må ta tid på Jesus nå. Jesus, du fortjener alt. Og hele vårt hjerte, hele vår sjel. Jesus, du fortjener alt. For alt ble skapt av deg, og alt ble skapt for deg. Jesus, du fortjener ære. Yeah.
jeg tenker på det med at vi synger igjen og igjen. Og vet du det, at i himmelen så det de gjør. Igjen og igjen. Hellig, hellig, hellig. De kaster sine kroner ned, og de blir ikke lei av å tilbe. De synger det igjen og igjen og igjen. Fordi de har Jesus rett for sitt øye. De har Herren rett for sine øyne. Så jeg bare ber om at vi i lovsangen ikke skal bli lei, at vi skal kjenne i vår ånd at det det eneste jeg vil, det å tilbe deg. Hylle deg. For du fortjener alt. Jesus, du som gjorde alt. Så Jesus, du fortjener alt. Jesus, du fortjener alt. Alt som Jesus er. For alt ble skapt av deg, og alt ble skapt for deg. Du fortjener ære. Jesus, du fortjener alt. Jesus, du fortjener alt. Av vår lovsang, Herre. For alt ble skapt av deg, og alt ble skapt for deg. Jesus, du fortjener ære. Ja, Jesus, du kjøpte oss fri. Du kjøpte oss fri til frihet. Du kjøpte oss fri til frihet. Hellige ånd, åpenbar for oss det vi ikke har forstått. Kom med din åpenbaring. Hellige ånd, mal Kristus for våre øyne. For ved ditt navn har jeg funnet fred, håp for min sjel. Ja, du gjorde meg hel. Du er her. Dødens makt er brutt. Du satt meg fri. Og du ga meg liv. Frihet, frihet. Ren og rettferdig i evighet. Nåde, bare nåde. Din ble min frihet. Ja, ved ditt navn har jeg funnet fred, håp for min sjel. Du gjorde meg hel, og du er her. Døden makt er brutt, du satt meg fri, du ga meg liv, og det er frihet, frihet, ren og rettferdig i evighet. Nåde, bare nåde. Jesus, du er min Gud. Ser du for deg?
är väldigt glad i den sangen. Anette sa att men nu får du den sangen du liker. Och så spurte jag om frihetssangen, jag hade inte övat den, men jag likte den nå. Så jag, detta är önskekonsert för mig ikväll, jag hoppas du skönjer det. Och så får vi en sång efterpå så om frihet, så tror Gud la det ganska tidigt på mig med ondens frihet att jag skulle tala över det. Det är kanske för att jag är väldigt glad att känna mig fri. Jag vet inte hur det är med dig, men det är om att känna av och till. Det är inte så ofta kanske vi känner det ordentligt. Jag vet inte hur det är med dig, men liksom på något att allt är i orden eller du har en full frihet till att bara vara dig. Enten är en situation eller det är liksom allt är på orden i familjen eller på jobben eller sådana yttre ting, men först och främst den inre friheten och den inre freden är jag otroligt glad i. För det är liksom lite av grunden för att jag kan stå här, lite av grunden för att jag kan törra vara daglig ledare i Oase är att jag må känna på en eller annan frihet som inte är min dyktighet eller något jag har förstått eller något jag klarar själv. Så jag trenger egentligen då denna friheten var timme, i vart fall tre kvarter eller halvtimme om jag ska tala. Och i vart fall vart sekund. Faktiskt vart sekund. Där vår Herren är, där vår Herren är, där är det frihet. Är det frihet här nu, folkens? Wow, det var inte så jag tror. Är det? Ja, inte sant? Jag ska inte pressa fram den friheten, men det var ju 16 stycken som kände på det, så jag tror jag har ett bra budskap idag, ja, egentligen. Nej, det är inte så att vi alltid ska respondera. Vi är otroligt trege, då, norske, så det är egentligen bara att vi får upp den lite. Men först så tror jag vi ska bara fortsätta lite och se vad Herrens ånd uträtter. John Birger, du är i vägledartjänsten. Och du fortalte en historia om vad ånden gör i någon unge liv. Så jag vill gärna att du ska komma fram, att vi börjar lite där också och höra från det. Ja, det som jag kan dela, det är en fin historia om vad den helige ånd kan göra. Vad den helige ånd gör ibland oss. Konomi och mig blev inviterade till en menighet där vi skulle möta en ungdomsgäng, 30 stycken. Det var för det öppna skickligt upp, så det var en begränsad gäng. Och budskapet var, fortell om den helige ånd. De är helt gröna, de kan ingenting. Och jag tänkte, hur gör med detta? Jo, då delte vi ifrån vårt liv, rätt och slett. Vad har den helige ånd gjort i mitt liv? Och Liv Herborg delte ifrån sitt liv. Och efterpå så delte man oss i grupper. Jag såg i församlingen, det var någon som var helt sån och någon som var helt sultne. Så delte man oss i två grupper. Liv Herborg tog den ena och jag tog den andra och vi satt i grupper och skulle samtala vidare. Och så ber jag om att den helige ånd må komma. Och så var det helt stilt och så tänkte jag här, det var lite vanskligt att få igång en samtal, så jag säger att jag går bort på golvet där jag och så det som önskar en samtal med mig, då kan bara komma bort där. Och så gick jag ut av gruppen och så satt de lite grann och så bröt de upp och så kommer det en man fram till mig, en ung man. Han som var lite sån avvisande, syns jag då. Jag upplevde något rart när man satt där bak, sa han, och när du bad om att den helige ånd skulle komma. Det var något som blåste i det vänstra öra mitt. Och det vart och det vart och det vart. Det är säkert 10 sekunder, säger han. Sån. Ja, men du har fått besök av den helige ånd, säger jag. Ja, men jag är inte kristen, säger han. Nej väl, säger jag, och så samtalade vi lite om det. Och, har du lust att bli, säger jag. Ja, jo, jag kan det, säger han. Och så fick jag leda han i en frälsesbön och han tog emot Jesus och jag såg det på ansiktet att något skedde. Och så gick han iväg och så kom kamraten hans fram. Det var 3 gutter som satt liksom sånt på vänt, lite sån avväntande. Så kommer nummer 2 fram och så säger han, nummer satt där bak och du bar, sant? Nästan samma historia. Så satt jag med händerna sån i fånga
Og så opplevde det, det kjentes ut som et eller annet som la seg opp i hendene mine. Ja, men du har hatt besøk av den hellige ånd, sier jeg. Jesus gir beskjed om at han ser deg. Ja, men jeg ikke kristen, jeg, sier han. Og så var det samme historien, og så fikk jeg be frelsesbønn med han, og lede han til Jesus. Og den personen, det ble et kraftig møte med Jesus. Og han strålte opp og sier etterpå når vi var ferdig, når vi ba om at Jesus skulle komme inn i hjertet, det var nesten noe som hoppte inn i meg, sier han. Og så gikk han, hadde vi en samtale om det, og så for han. Og så kom tredje mann fram. Han gikk rett på sak, og så sa han, jeg ikke kristen, jeg. Liksom han sånn, men ja vel, men har du lyst til å bli? Ja. Så fikk jeg be med frelsesbønn til han, be med frelse til han også. Altså, den hellige ånd møter ikke bare oss som er kristne. Han møter deg som enda ikke har tatt imot. Det han som leder deg til Jesus. Herlig. Takk skal du ha. Skal vi slå opp de som har Bibel eller ønsker å gjøre det? Selv kan du bare lukke øya og høre på, men vi leser fra 2. Korinterbrev, og det kapittel 3. Vers 17. Herren, det ånden. Og hvor Herrens ånd der frihet. Og vi som uten slør for ansiktet, ser Herrens særlighet som i et speil. Vi blir alle, vi blir forvandlet til dette bildet fra herlighet til herlighet. Og dette skjer ved Herrens ånd. Man kjenner Gud og Jesus, men Herren, når vi bruker Herren, så tenker vi kanskje Jesus, de fleste av oss, vi bruker det ofte, men Herren, det ånden. Det ånden i vår tid. Det ånden etter pinsedag. Det den tiden vi lever i. Dette en åndens tidsalder. Derfor så det så utrolig viktig å bli kjent med den hellige ånd. Og det gjør vi på Oase, og det derfor fylt av ånden vår visjon. Den spissa vi for et par tre år siden i lederskapet. Og alle talerne får på en måte beskjed om at det det vi skal tale om. Så blir det ulike taler, for fylt av ånden så mye. Og heldigvis så det sånn. Bli fylt av ånden, står der. Jeg synes det var fantastisk første dag jeg kom inn, og nå blåser det litt inn. Det er sånn hellig ånd gjør. Han blåser litt i oss. Det har stått stille hele tiden, synes jeg, da, når jeg har sett på det før. Men den varme kjærlighetsfargen, den traff meg. Så har vi duen der, og så har vi denne røde, varme kjærligheten. Jeg også veldig glad i kjærlighet. Kjærlighet og frihet, det jeg veldig glad i. Og det gir Herren. Og Herren, det ånden. Så derfor så det så viktig for oss å få et forhold til ånden. Og det kanskje litt vanskelig enn Gud, som vi tror har skapt det, og som vår far, og det står mye om i Bibelen, og Gud og Jesus hadde mange samtaler, og vi jo veldig godt kjent med Gud og Jesus. Det litt lettere å bli kjent med de, litt tryggere på de. Men ånden, det litt sånn, ho. Og det jo ikke så lett heller. Jesus var jo tross alt et menneske. Vi kan lese om han, hva han gjorde, hva han sa. Det litt konkret. Han et menneske i vår historie. Det historier med disse menneskene, men Hellig Ånd, ånden, hvor du? Hvem du? Hvordan kan vi få tak i deg? Jeg hører at det bra, men hvordan kan jeg få tak i det? Herren, det ånden. Kjenner du deg fri? Det et stort spørsmål. Jeg husker jeg var på Lia gård, på en retreat. Jeg og 14 damer. Det var ikke 1000 da, Reinar, men det var 14 damer. Har jeg meldt meg på helt feil retreat? Dette sånne kvinner i nettverk-retreat? Jeg ble litt sånn svett. For jeg satt der liksom i sofaen, så kom det 2 damer, og 5 damer, og 7 damer, og i all verdens land og rika. Så måtte jeg liksom sjekke programmet. Skal vi se.
Nej, det är inte det, men det är retreat med rosenbehandling, står det. Damer är väldigt glada i behandling. Lite sån spa-behandling eller andra behandling, men så fortalte Kate Mathisen som hade den tjänsten där, och den har varit flera gånger, och på något en kristen rosenbehandling. Det är inte terapi, du är inte någon sjuk, men det handlar om egentligen att du bara lägger dig på en bänk och så känner hon. Jag har gjort det två gånger och då var det en han, men bara sån på kroppen. Och så kan du bara egentligen ligga där och slappa, men det är inte massage. Men hon bara tar på kroppen, på ryggen då. Och så ställer hon någon spörsmål. Så blir det en liten samtal kanske, eller jag behöver inte säga någonting. Jag är väldigt klar på det. Det är inte någon metoder. Det är inte något som ska fram, det är bara att kroppen husker. Kroppen är ett samtaleinstrument för oss. Och när man trycker på någon steder och känner på kroppen, så känner ju de var det är lite anspänt, var det är lite, ja. Så var det egentligen väldigt, jag ska säga intressant, det var mycket mer än det. Det var lite avgörande för mig faktiskt. För hon tog ett annat steg, jag vet inte var det var, men så här var det lite anspänt. Och det handlade mycket om farsförhållandet mitt. Som jag snackade om för, jag ska inte säga så mycket om det nu. Men det handlade också om en ting till, att jag hållit väldigt mycket inne. Och hvis jag håller väldigt mycket inne, så blir det inte borta. Då sätter det sig. Och var sätter det sig än? Inte i benen, alltså det sätter sig i kroppen. Skuldre, rygg. Det sätter sig. Och varför har jag hållit så mycket inne? Nej, jag vet inte. Jag har kanske varit lite rädd för att hvis jag säger för mycket till kona min eller barna min, så blir det lite konflikter. Eller, alltså, jag är glad i peace and love. Nej, det är inte det, men alltså, sån, lite konfliktsky kanske. Och egentligen väldigt rädd för att såra folk, tror jag det är. Så håller man inne. Och så blir man inte uärlig på en måte, men man blir liksom att man går vidare och så sväljer man undan. Det är väl egentligen det jag gör. Jag tar den. Enten det är på jobben eller det är med rete, eller det är vänner eller andra familj, vad det är, eller vet du, kanske för det är man att det ska ta det, jag vet inte, men jag var mycket rädd och så jag sväljer mycket undan, och det sätter sig, det sätter sig i kroppen, det sätter sig i hjärtat, det sätter sig i tankarna. Så blev det en otrolig sån upplevelse av en väg till större frihet för mig. Och så tog hon ett annat sted, jag tror faktiskt var på magen, och så började jag snacka bara, ja, jag driver och skriver en bok, säger jag. Jag skriver en bok om att skåra mål. Kunsten och glädjen att skåra mål heter den. Men akkurat då så var jag helt i begynnelsen av det bokprojektet, och jag var väldigt tvivl om jag kan, om det kan bli en bok eller ja, disse tingene. Så jag började prata om det, och så sa, oj, här kände jag mycket liv. Hon kände glädjen och livet i kroppen min. Så jag, den boken ska jag skriva. Och det gjorde jag. Och farsförhållet har på en måte, ja, blivit friare och friare. Så det är många måter. Frihet är ett stort ord. Men i denna boken här så ska jag försöka koncentrera mig egentligen bara det som handlar om åndens frihet. Och det är kanske två ting. Två huvudsaker. Det är att vi kan bli fri från synd och skam, och vi har hört om mycket om ting som har satt sig, ting som vi har bundet av, inte minst. Men så är det också frihet till. Och kanske är vi lite för mycket upptatt av frihet från. Det är viktigt, och vi startar där. Och jag skrev för mig, först av allt är ärligheten, störst av allt är kärleken. För det begynner med att jag är ärlig i mitt liv. Till kona mi, på jobben min, i oaseledarskapet, till barna mina. Ärlighet om livet, om situationen, om tankarna mina, känslan min inte minst. Jag tror kona, jag vet inte hur du är med rätten, men jag tror du kan bekräfta att det är ärligare tone, öppnare tone. Nu är jag 59 år, så är jag sannolikt på tide, kan man ju säga. Men sån är livet vårt.
Vi liksom I en process hele vägen. Och det jag fått att uppleva både med andlighet och bönhus och det som har skett med mig och fått låta vara med oase de sista åren, men lika mycket på det mänskliga plan. En ting är det andliga planet och vara fri I onnen som är fantastiskt att känna på också sammen här med dere, men också fri på den mänskliga måten har Gud kallat oss till. Första nyttårsdag pleier jeg å sette meg foran peisen, ta fram boka mi, og så spør jeg, hva nå, Gud? Dette året, har du noe til meg? Så prøver jeg å ha en sånn liten logo, nei, overskrift, eller, ja, så sitter jeg der, og så prøver jeg bare å åpne til Gud, hva nå, Gud? Dette året. Og for et par år siden så kom det bare sånn en gang. Eivind, jeg vil ha mer av meg, men så vil jeg ha mer av deg. Og den siste traff meg. Og det første ble det. I koronatiden så blir det mer med Gud. Også etterpå. Og det har blitt på en måte, kall det mer. Jeg bruker iallfall mer tid med Gud. Kanskje noen gang. Det ikke alltid det jeg måler. Men likevel så sier det noe om mer av deg, Gud. Si litt mer om det. Men også mer av meg. Det ikke at jeg så viktig. Men for Gud så jeg viktig. For Gud du viktig. Og når Gud har skapt deg, så han utrolig opptatt av at det blir deg som han hadde tenkt og formet helt fra mors liv, som han kjente deg. Så du et menneske. Du også en kristen og åndelig, men du også et menneske med dine gaver og det han har utrustet deg til, og det han egentlig designet deg til. Og det har vært litt for mye kristendom for meg. Bokstaven slår ihjel, står det I det samme. Men ånden gjør levende. Hvertfall for min oppvekst, så var det veldig mye regler. Det var kristendom. Det var mye som skulle være riktig. Og når du litt redd som barn, så blir det litt tungt. Det min greie. Jeg vet ikke hvordan det med din greie. Men en ting tilbake til Lia går, når jeg lå på benken der, så spurte de meg et spørsmål. Hvem den frie Eivind? Jeg kjenner at jeg kanskje prøver å lyst til å svare på det når jeg står her. Men det spørsmålet hadde jeg aldri fått før. Aldri tenkt over egentlig. Hvem den frie Eivind? Skapt I Guds bilde med Alt det han har gitt meg og alle dere andre. Hvem den frie deg? Hvordan ser det ut? Hvordan ser det ut? Kan vi ikke ta et lite minutt, så vi litt stille. Hvem den frie deg? Så vi på oase. Og så har vi mulighet til å bli satt fri. Vi gjør det vi kan for å legge til rette, for at den hellige ånd skal få plass, og Gud og Jesus skal få plass her. Vi har veiledere, vi har seminarer, vi har ting folk kan bli bedt for. Vi har vært der I noen dager og bedt for andre før dere kom. Vi trenger frihet. Vi trenger åndens frihet og fred og glede og mange ting, men kanskje først og fremst det vi bundet av, det som holder oss nede. Og når vi samlet her, og det fantastisk å være samlet, hvilken mulighet disse dagene å bli satt fri. Og det kan skje
på mange måter, som Jon Birger sa. Både når du sitter der, men også i samtaler, i møte med oss, og så under lovsang, alt dette her vi legger til rette for. Og sannheten, står det. Det er det som setter oss fri. Og Jesus, sønnen, hvis ikke han får satt oss fri, så blir vi ikke fri. Det er ingen annen vei. Friheten er kjøpt med hans blod. Tilgivelse for syndene. Det er én vei, folkens. Samme veien for oss alle. Er ikke det bra, da? Nå slipper vi å finne opp en ny vei, egentlig. Det er bare én vei. Men vi må gå den. Vi må gå den, og så må vi si kom. Kom, Hellige Ånd. På din måte, med din frihet. Frihet fra er en mulighet når vi kommer sammen på Oase. For vi er så mange her som er innstilt på det. Det er kanskje derfor du kommer. For å bli satt fri fra noe. Og det er helt naturlig. For vi er bundet på ulike måter. Og vi lengter etter en større frihet. Iallfall gjør jeg det. Enda større frihet. I tjeneste, i livet, i relasjonene mine. Men det er det bare Ånden som kan gi oss. Frihet fra, frihet til. Til hva da? Et liv i frihet? Ja. Hvis vi leser Jesaja 61, og så sier Jesus det i Lukas 4. Men jeg leser nå, det er jo de samme versene stort sett, men nå leser jeg fra Jesaja 61. For jeg tenker at når vi kommer, så ønsker vi å bli fylt av Ånden, og det kan være herlig, og det kan være fantastisk å være i Guds nærvær. Det er ikke noe som er bedre egentlig enn å være i Guds nærvær og tilbe. Det er på en måte det ultimate livet å være der. For da har vi det bra, og da er vi akkurat der vi skal være. Men vi er ikke her hele tiden. Vi kommer litt ut av denne bobla innimellom. Og det er fantastisk å få lov til å kjenne Guds nærvær. Men det er ikke bare om å gjøre å kjenne mest av det og tenke mest på meg og hvordan jeg har det i forhold til Gud og ja, akkurat den biten. For Herrens ånd er over meg, står det. For Herren har salvet meg. Han har sendt meg for å forkynne et godt budskap. Det har vi i kveld, det har vi hele uka her. For hjelpeløse. Har vi noen hjelpeløse her? Jeg har bare lyst til å putte inn en som følte seg hjelpeløs. Det var Roy Godwin når han var på bønn for Oslo. Og så ble han intervjuet av en avis. Jeg vet ikke om det var Vårt Land eller sånt, men jeg sto ved siden av han, og så var jo han, journalisten, veldig opptatt av hva er så fantastisk på Fall de Brennan, og alle de under og tegn som skjer der, og hvilken metode har dere, og hvordan har dere jobbet, og så han var veldig opptatt av hva er dette her? Og så sa han, I think it's about being helpless. Så så jeg på journalisten og så bare, det kom ikke noe mer, vet du. Så var det intervju ferdig, kanskje. Jeg tror ikke det ble så veldig bra intervju, men i hvert fall så, vi er jo ute etter noen punkter, er vi ikke det? Men dette er et utgangspunkt, folkens. Being helpless. Og når han var i Haugesund Misjonskirke og skulle be, så spurte vi hvordan han tenkte i forhold til å velsigne. Han har velsignet i 20 år, altså. Det er en del av oss som er blitt gode på velsignelsen, for vi øver veldig mye på det. Og det du øver på, blir du god på. Så hvis du vil bli god på noe i Guds rike, så må du øve på det. Det er ikke noe annet enn meg, egentlig. Men i hvert fall så sa han, nei, da bare sier jeg, jeg velsigner deg i Jesu navn. Gud, hjelp meg. Det var ikke noe sånn metode. Gud, hjelp meg nå. Hver time, hvert sekund, nå. Kjære Jesus, hjelp meg ved din Hellige Ånd. Nå. Being helpless er et godt utgangspunkt. Og de er vi kalt til å møte for å forbinde dem som har et knust hjerte. Ropet frihet for dem som er i fangenskap. Frigjøring for dem som er bundet.
og rope ut et nådens år. Det er vi kristne kalt til. Men først så må vi på en måte komme til oase og bli fylt. En oase i hverdagen din. For vi kan jo ikke gi noe vi ikke har. Så bruk vi tid på det og bli fylt av ånden på din måte eller hvordan du tenker at det best kan skje for deg. Men så er vi kalt til å sette fri. For hvis ikke vi er med, vi som er her, hvem skal ellers gjøre det, tenker jeg noen gang. Hvem skal ellers gjøre det? Det er jo oss han har. Han har noen til i Norge. Men dette er en fantastisk gjeng som ønsker å tjene Gud. Og vi er kalt til å sette folk fri. Så skal vi jobbe med vår egen frihet. Men vi skal ikke bli der. Og vi blir aldri helt fri, så du må liksom ikke vente til du er helt fri. For det blir aldri jeg i hvert fall. Jeg må gå noen steg og øve på å be for folk og velsigne og sette dem fri, bruke de gavene jeg har fått fra Gud og forsterke de og søke de og hjelpe andre til å gjøre akkurat det samme. For det var akkurat det Jesus gjorde. Han gjorde akkurat det samme, og det var akkurat den samme ånden som disiplene fikk. Og det er akkurat den samme ånden som vi har. Det er ikke annerledes på disse årene. Det er akkurat det samme. Og vi må motta for å kunne gi, for å kunne sette fri. Esekiel 34 snakker om ledere. Kanskje dette er det du som er leder. Det er i hvert fall hyrder og sauer. Det er ofte et bra lederperspektiv i Bibelen. Men det sto noe om disse Israels gjetere. Jeg vet ikke om det var. Ja, det er i hvert fall åndelig sett. Men det står akkurat noe samme. Hva var lederne kalt til? Står ikke, og de fikk kritikk, for de hadde bare tenkt på seg selv. Og er det et land det er lett å tenke på seg selv i, så er det Norge. For det er så mye vi kan få tak i. Det er så mye vi kan fylle livet med. Det er så mye å følge med på hvis vi har en mobil, eller alt. Det er så mye. Kanskje vi ikke tenker så mye på at vi gjør det selv, men ja. Ikke har det styrke til svake. Ikke har det helbredet til syke. Ikke har det forbundet til skadde. Ikke har det hentet tilbake de fordrevne. Ikke lett etter dem engang. Men med makt over har det hersket over dem. De er spredt utover hele jorden, men ingen spør etter dem. Og så kommer han et eksempel med David, som blir den hyrden som setter en helt ny standard. Et sted, et område til. Hva er den rette fasten, står det i Jesaja 58. Faste er bra. Jeg har ikke gjort det veldig mye. De gangene jeg har gjort det, så har det vært bra. Det har gitt resultater. Det har vært viktig. Det har vært til, ja. Men hva er den rette fasten? I hvert fall ikke å bøye huet og gå inn i seg selv. Nei, dette er fasen jeg har valgt. Hører dere likheten? Å løse urettferdige lenker. Sprenge båndene i åket. Sette undertrykte fri. Bryte hvert åk i stykker. Dele ditt brød med sultne. La de hjelpesløse og hjemløse komme i hus. Du skal se til de nakne og kle ham. Du skal ikke snu ryggen til din egne. Det er så mye. Det er det kristne livet. Det er diakoni. Det er å tjene mennesker. Det er å gjøre greiene. Alle de samme greiene som disiplene gjorde, er vi kalt til. Kom, Hellige Ånd. Jeg har ikke sjans. Men jeg tror du har mye mer sjans enn du tror. For etter å ha vært med på bønnehuset i 3 år, så ser vi at det er veldig mange som devaluerer seg selv. Det er ikke så farlig med meg, sier de. Det er så mye farligere med de andre. For jeg har det jo greit. Nei, det er farlig med deg, sier jeg til de da. Nå ser jeg ikke på deg, altså. Men, og hva har skjedd? Når vi praktiserer bønnehus, tilber, ber, tar imot nådegaver, hjelper hverandre, så setter vi folk i aksjon, i en aktivering. Å bli fylt av den Hellige Ånd er ikke bare å bli fylt for godhet. Hør meg riktig, det er fantastisk. Vi starter der, men vi er kalt. Og så kan det høres så svært ut. Jeg synes det høres veldig svært ut at jeg skal gjøre mye av de greiene der. Men hvem ellers? Hvis ikke vi
tar det inn, tar det med. Takk skal du ha, Kristine. Du sånn som på bønnhuset som støtter meg når jeg sliter litt. Neida. To historier, jeg vet ikke om jeg rekker begge, men to kvinner. Den ene som fikk syndene tillit, som var hos Simon. Og Jesus har denne lignelsen om lånt ut penger og to som skyldte litt forskjellig. Og så står det, Simon svarte at den han ettergav mest, tenker jeg. Du har rett, sa Jesus. Så ventet Jesus seg mot kvinnen og sa til Simon, ser du den kvinnen? Ser du den kvinnen der? Hun kom inn i ditt hus. Du ga meg ikke vann til føttene mine, men hun fuktet dem med tårer og tørket dem med håret sitt. Du, Simon, du ga meg ikke noe velkomstkyst, men helt fra jeg kom har hun ikke holdt på annet enn å kysse føttene mine. Simon, hør nå. Eivind, hør nå. Du salvet ikke hodet mitt med olje, men hun smurte føttene mine med den fineste salve. Derfor sier jeg deg, hennes mange synder er tilgitt. Derfor har hun vist så stor kjærlighet. Men den som får lite tilgitt, elsker lite. Synes du det lett å elske? Eller strever du litt med det? Er det så enkelt at hvis jeg er god på å elske, hvis du føler at du er god på å se andre mennesker og er glad i mennesker og elske dem og tjene dem, du skjønner, elske er et stort ord, så er det fordi vi har fått det tillit. Tenk på det da. Så hvis du fortsatt strever med det og kjenner deg litt på underskudden og ikke helt får til det der kjærlighetsgreiene eller å elske andre mennesker, så tror jeg det fortsatt er noe der altså, som vi skal få lov til å bli satt fri fra. Sånn er det i hvert fall i mitt liv. Jeg har blitt tilgitt mye. Og kanskje vi må være litt raskere til å tilgi hverandre. For hvis vi holder det inne, så setter det seg, som jeg sa i sted. Da setter det seg. Det er ikke noe godt. Og det gjør at jeg blir så opptatt av meg selv. For jeg har jo litt vondter, og jeg har litt greier. Og da er ikke jeg så klar for å elske Eivind. For da tenker jeg litt på meg selv. Ja. Men hvis jeg kjenner at jeg har vært hos Gud, jeg har blitt fylt av ånden, velsigner hver morgen, barna mine, kona mi som jeg gjør, og fem andre som Gud har vist meg, så er det mye lettere å elske. Det er mye lettere å velsigne. Og selvfølgelig at tilgivelse kan være noe daglig. Og så den andre kvinnen som jeg ikke skal lese, men som Elin også snakket om i dag, da, som møtte sannheten. Det satte henne fri. Et profetisk ord. Vi hadde Richard Fothergill på seminar, og vi hadde han på bønnhuset vårt, både Richard og Bruce. Fantastiske gave Gud har gitt dem. Helt fantastisk, tenker jeg, hvordan de kan profetere over mennesker. Og jeg har møtt mennesker som har blitt møtt. Virkelig. Jeg ble møtt selv av Bruce Collins i 1997. Første året var i lederskap i Ekeberghallen. Jeg skal ikke ta det, men det endte hele min tjeneste. Hele min tjeneste. To ord. Bruce og to damer med profetiske ord. De skrev ned alt. Det var veldig ordentlig. Skjønn håndskrift, engelsk. Please, here you are. Bring it. Ja, et eller annet sånn. Alt som sto der har blitt oppfylt. Da ble jeg opptatt av den profetiske tjenesten. Og det setter oss fri. Det satt denne i gang med, denne dama fri. Det er sant, det hun sa. Og når vi tilber, så står det i samme kapittel, så er det sanne tilbere. Ånd og sannhet. Kanskje det er de to ordene
som vi skal få med oss ånd og sannhet. Først av alt sannheten. At det begynner der, denne kvelden. Hvem den frie deg? Hva tenker du det som hindrer? Kom med det. Kom med det til veilederne. Kom med det til hverandre. For det vi oppdager, det du sikkert har erfart når du har blitt fylt av ånden, eller har fått en opplevelse av tilgivelse, fått et profetisk ord, kanskje, inn i livet ditt, så sier hun at han har fortalt meg alt. Det mulig han snakket litt mer enn det som står her, men det en opplevelse at alt på en måte i orden. Så viktig det at du kommer til han denne kvelden. For det kan forandre livet ditt. Og når vi sammen nå, så skal vi bare kjenne på at når vi alle ber den hellige ånd om å komme, og det har mange gjort før stevne og i stevne, og veldig mange har kommet til meg og sagt at her en utrolig nydelig atmosfære. Og jeg kjente det selv. Jeg synes det har vært en frihet i ånden å komme her sammen med dere. Det var tungt første kvelden, det nesten alltid. Men så har jeg egentlig bare kjent på at yes, yes, yes. Møter mennesker som blir helbredet, oppreist, får et profetisk ord. Yes, yes, yes. Så ikke gi deg. Ikke meld deg ut. Bruk mulighetene disse dagene til å få en større frihet med det. For heldigvis så kan ikke vi, skal avslutte med den, heldigvis kan ikke vi gjøre det selv. Jeg synes det så deilig å tro på Gud. Å tro på Jesus, for det jo bare alt handler om to hender. Jeg vet ikke hvordan hendene dine men de ofte ikke tomme. For vi holder på med så mye. Men det liksom ikke noe annet. Og alt gaver. Alt nådegaver. Alt tilgivelse. Alt nåde. Hele Bibelen alt. Det helt utrolig at ikke flere mennesker tar imot dette her. Men vi må forkynne på en ny måte, tror jeg. Som vi fikk et profetisk budskap på i bønnhuset vårt. At den nye generationen skal få dette på en ny måte. Vi må få hjelp av Gud til å fortelle dette fantastiske budskapet. For det jo helt umulig å tenke hvorfor ikke det flere her. Eller fordi ikke flere blir kristne. Men de har jo ikke hørt det. Og da må de høre det fra deg og fra meg. Og så det mange måter å møte det på. En liten historie om åndens kraft, skal jeg kalle det. I fjor tilbake fra korona. Jeg bor jo på Ekeberg i Oslo. Der har vi noe som heter Brandfjell. Jeg har gått så mye tur på Brandfjell. Jeg blitt så glad i Ekeberg. Jeg bodde der i hele livet. Nå jeg virkelig glad i Ekeberg, altså. For det har vært mye tur i den der perioden nå. Og jeg kan gå rett ut i skogen og vært mye der alene og sammen med Gud. Og så gikk en natur, og så var en familie som satt rundt et bål der og hadde grillet pølser. Og så var det bålet veldig sånn på vei ut. Og så gikk de da. Og så tenkte jeg er veldig glad i bål, altså. Det må jeg si. Jeg hadde ikke med noe mat og sånn, men sitte med bål og kanskje Bibel og Gud, det jo veldig god kombo. Og så var det ikke veldig mye futt i den greina, så jeg vil blåse liv da, ikke sant? I det der bålet. Og jeg blåste. Og jeg blåste. Og jeg blåste så hardt. Jeg vil, da kommer liksom idrettsmann, dette skal jeg klare, altså. Og da liksom da var det, så du mannen i Eivind, altså. Da skal du... Jeg blåste så hardt at jeg ble så svimmel at jeg måtte sette meg ned. Og jeg ble litt deppet av det. Lite nedlag, kan du si, da. Skulle klart å blåse opp det bålet, måtte kanskje i dårlig form. Ja, kanskje litt dårlig form. Men jeg satt der, og så var det helt stille ut. Og plutselig kom det et vindkast, og så var bålet, puff! Da skjønner du den hellige ånden her. Skjønner du? Det ganske enkelt. Jeg enkel mann, så du skjønner det. Ja, du skjønner bildet. Jeg håper det. Hvor utro... Ja, Nikodemus fikk høre det. Det vind, se på vinden. Ja, se til vinden. Jeg bad ikke om en gang, det bare skjedde. Det var veldig moro. Da fikk jeg bål, og så var det litt på vei ut inn da, så skulle jeg gå hjem, og så tenkte jeg legger på noen pinner her.
og så kanskje det kommer noen andre, og så kan det kanskje komme nytt sånn vindkast. Og så gikk jeg, men så hadde jeg glemt denne ørevarmeren, så jeg gikk tilbake til bålet da. Og så kom jeg tilbake, og da hadde det bålet tent opp igjen. Og da var de pinnene lagt i kors. Helt tydelig kors. Og så var det flamme på alle sider av korset. Det ble så sterkt for meg. Først en oppdragelse av en hellig ånd. Eivind, bare vent på vinduet. Men når du legger korset over hele mitt liv, akkurat som korset lå over hele mitt liv, og du gir alt til Jesus, så flammer det opp. På alle kanter. Så jeg bare takker deg, Hellige Ånd, for at det er du som er vår styrke. Det er du som er det vi trenger. Både når vi kjenner oss hjelpesløse, men også når vi kjenner oss kanskje sterke, Herre, så er det du vi trenger. Din tilgivelse, din nåde, bli fylt av din ånd. Få frimodighet til å gå ut. Det var det som skjedde med apostlene. Når den hellige ånd kom over mennesker i apostlens gjerninger, så står det flest ganger hva som skjedde. Da talte de Guds ord med frimodighet, og så gikk de ut. Så jeg bare velsigner deg i Jesu navn til å ta imot en ny frimodighet for Herren denne dagen. Jeg bare oppmuntrer deg til å komme fram, til å søke forbønn, til å søke samtale, enten i salen, noen du kjenner, eller til andre. Bekjennelse, tilgivelse, ærlighet nummer én. Kom igjen, folkens. Det er ingen annen vei utenom. Ikke gjør som meg. Hold det inne lenge. La det komme ut. Det er veien til friheten. Og så står Jesus der med åpne armer. Lengter etter å bare ta deg imot. Og så vil han i dag klemt deg. Og så vil han holdt deg så lenge til at du skjønner at han elsker deg. La oss bare ta imot den sangen som nå kommer. Som en feiring, hvis du kjenner det. Eller som en bønn. Eller som et rop. Men ta den imot i Jesu navn. Fantastisk frihetssang og som bærer den teksten, det ordet. Der hvor Herrens ånd er, der er det frihet. Så la den sangen her være en inngang til at den hellige ånd kan få lov til å forløse områder i ditt liv hvor du trenger å bli satt fri. Vi kjenner på våre ting. Det er ikke bare å stå her heller. Man kanskje trenger å bli satt fri fra prestasjonsangst eller... Ja, det er mange ting som ligger i det å være fri. Så vær ærlig nå med den hellige ånden. Altså, jeg trenger å være fri. Fri til tilbedelse. Kanskje du synes det bare det å tilbe er noe du er bundet i. Eller det andre områder i livet. Og den sangen her, den er virkelig en sang man kan, også som Elin snakket om, kanskje riste litt løst det som har vært. Og virkelig feire friheten. For den begynner å svinge etter hvert. Og det også er noe vi trenger her. Og så bevege oss mer. Kanskje kjenne at for dette friheten, sånn som du sier, det sitter også i kroppen. Vi trenger denne friheten til å kunne våge å gå utenfor komfortzonen vår. Vi trenger frihet på så mange områder, og det henger sånn sammen, alt det der. Så skal dere lære en fantastisk ny sang. Den kan bli den nye favorittsangen din i sommer. Yes. Yes. Mange som har tatt den her til sitt hjerte, kanskje det blir for deg også. Free. Amen. Yay. Woo. Og vi drar fram litt den gospel. Vi har sunget mye gospel, vi to i hvert fall. Vi tre.
Og nå skal du få gospel, det sånn befriende musikkstil. Bare det I seg selv kan gjøre at folk kan kjenne at man går inn I frihet. Musikk åpner opp og gjør noe med oss. Så her jeg bare ber, vi kommer til deg nå, og vi tar imot frihet. Full frihet til å leve det livet du har kalt oss til. Være den som du har tenkt at vi skal være. Bare beveg oss litt her. Kom igjen.
prise Gud med kroppen også.